det er tross alt ganske mange som får kreft, og kan du oppdage det tidlig, så er jo sjansen for å bli bra mye bedre. Nei, altså vi menn har vel litt høy terskel for å gå til lege og sjekke oss, selv om vi er kanskje bare, vi har litt vondt eller en sånt, og da er det jo lettvint å kunne gå inn på en nettside, for da slipper du å forholde deg til noen andre mennesker. Du bare går inn og så sjekker du, og så er det en mulighet for at du kan ha det, så kan det være smart å gå til legen, men i fleste tilfellene så ser du at det er ikke noe fare, så det er bare å kjøre på.